Men du har satt denne her da, så jeg skal snuble inn. Det er typisk nå. Typisk da, noen sitter den så jeg skal snuble inn. Ser ingenting, vet du. Det er greit å ha noe å skylde på. Ja, ja, ja. Det er jo derfor jeg alltid passer på å kjøre sammen med deg. Ikke sant? Det er min skyld, alt sammen. Ja, ja, ja. Nei, man er flink til å kjøre. Det er ikke faen meg, det er faen meg du skal kjøre hardt og følge meg, altså. Du har ikke stoppet her, Bo. Hva er det du dør til snarveien din, da? Jo, jo, det er greit. Han gasser litt. Ja. Så har den separat liksom, ja. Den er litt dumt, for den kan jo hamne på feil sted litt da. Ja. Når den lukker, ja. Ja, når du bruker den, så, ja. Kan, så den her beveger seg. Ja. Ja. Må prøve. Ja. Har du, er det bare en, eller? Nei. Ja, du har to, ja. Ja. For de selges jo en og en, vet du. Hva gjør det? Ja, de selges jo en og en. Det viktigste å få tilbake er slangen, da. Legg den bare baki der etterpå. Ja, du skal få tilbake alt. Ja, bare legg den bare bak i bilen der. Yes. Ja. Yeah.
skal vi prøve oss noen runder på MX-banen. Det ikke noe moro.